Tønnesen på streken. Å, så nær Tromsø her, og var det muligheten? Tromsø fikk til å ta gull, og dette kan være årets skåring. Heading fra midtbanen. Lone Samuelsen dreper kampen I Skien. Og har vi sett det noen gang? En heading fra midtbanen som går I mål. Jeg har aldri sett det, og nå har jeg opplevd det også. Det jo fantastisk å se. Et brassespark og heading fra midtbanen. Denne kampen har hatt det meste. Og Dag Eiler Fagermo selvfølgelig. Han henter den I mål fra egen banehalvdel, Jone Samuelsen. Dette kommer du aldri til å få oppleve før eller siden. Men at du I det hele tatt fikk oppleve det, Samuelsen, det hadde du vel knapt trodd. Og tar hele løpeturen til sine egne supportere. Og det var vel dette som måtte skje.